Hei, mitt navn Stig Slørdal, og jeg leder av Helse Midt-Norge. Hvert år får vi et oppdragsdokument fra statsråden over hva vi og helseforetakene våre, det St. Olavs Hospital, Helse Nord-Trøndelag, Helse Møre og Romsdal og sykehusapotekene i Midt-Norge, skal gjennomføre i året som kommer. Med samme statsråd over mange år så var det ingen overraskelser i år heller. Bent Høie står fast på at vi skal prioritere følgende tre områder. Redusere unødvendig venting og variasjon i kapasitetsutnyttelsen. Prioritere psykisk helsevern og tverrfaglig spesialisert rusbehandling. Og bedre kvalitet og pasientsikkerhet. Først får vi oppdraget, og i dag har vi videreført oppdragene i foretaksmøter til våre underliggende helseforetak. I tillegg får vi en del andre oppdrag, og tilsvarende gir vi en del andre oppdrag til helseforetakene. Det er jo mye spennende som skjer i regionen vår for tiden. Vi har lagt det en hovedprioritering, og det er økonomisk bærekraft. Uten god økonomistyring vil vi ikke, i tillegg til god pasientbehandling, kunne gjøre alle de investeringer vi ønsker i årene som kommer. Det være seg i bygg, i utstyr eller kompetanse. Et viktig underpunkt her er økt standardisering. Vi vet at det er mange penger å spare hvis vi øker standardiseringen av metoder, verktøy, utstyr og materiell, rutiner, prosedyrer og prosesser. Og under alle hovedprioriteringene har vi plassert en solid grunnmur om at alt vi gjør skal bidra til en bærekraftig, likeverdig og ansvarlig helsetjeneste. Hvis du synes dette høres spennende ut, så er det mulig å lese hele oppdragsdokumentet. Vi gjør dette for at du skal oppleve en fremragende helsetjeneste hvis du får behov for oss i år. Og visjonen vår er fortsatt på lag med deg for helsa di. Takk.